Nå har vi hatt Alarm i over 3 måneder, og det føles veldig bra. Den er veldig lett å bruke, veldig lett å skru av, veldig lett å skru på. Vi bruker ikke nøkler i hele tatt lenger. Å bruke Yale-Doorman er mye bedre for både oss voksne og barna også. Man mister alltid en nøkkel. Jeg kan faktisk låse opp døra med appen hvis noen står utenfor og må komme inn og ikke har programmert koden på forhånd, eller at de ikke vet koden, og de ringer meg, så kan jeg låse opp fra telefonen. Når jeg er på jobb, så kan jeg jo se om barna kommer hjem, låser seg inn. Da vet jeg at det er de som har låst seg inn, og da vet jeg at de har kommet hjem trygt. Og da vet jeg at de er trygge. Vi er veldig fornøyde med Sektoralarm.